Veslefrikk med fela. Det var en gang en husmann som hadde en eneste sønn, og denne gutten var skrøpelig og hadde måter i helse, så han ikke orket å gå på arbeid. Han hette Frikk, og litenboren var han også, så kalte de ham Veslefrikk. Hjemme var det lite, både å bite og brekke, så gikk far hans ut på bygda og ville feste ham bort til gjeter eller visergutt, men det var ingen som ville ha gutten hans før han kom til lensmannen. Han skulle ta ham, for han hadde nylig jaget visergutten sin. Og det var ingen som ville til ham, for han hadde ord for å være en skarv. Det var bedre noe enn ikke noe, tenkte husmannen. Maten fikk han av, for hos lensmannen skulle han tjene for kosten, og lønn og klær ble det ikke talt om. Men da gutten hadde vært der i 3 år, ville han reise, og da ga lensmannen ham hele lønnen med en gang. Han skulle ha 1 skilling for året, mindre kunne det ikke være, sa lensmannen, så fikk han 3 skilling i alt. Veslefrikk syntes nok det var store penger, for han hadde aldri eid så mye, men han spurte om han ikke skulle ha noe mer. Du har fått mer enn det du skal ha, sa lensmannen. Skal ikke ha noe til klær da, sa Veslefrikk. Det jeg hadde der kommet har jeg slitt av meg, og jeg har ikke fått noe igjen. Og nå er jeg så fylt at fillene henger og slenger om meg, sa han. Nå har du fått det vi har forlikt om og 3 skilling attpå, så har jeg ikke mer med deg, sa lensmannen. Men han skulle da få lov å gå ut i kjøkkenet og få litt mat i nisteskreppa si, og så gikk han på byveien og skulle kjøpe klær. Han var både lystig og glad, for han hadde aldri sett 1 skilling før, og rett som det var, så kjente han etter om han hadde dem alle 3. Han hadde gått langt, og lenger enn langt, var han kommet inn i en trang dal med høye fjell på alle kanter, så han ikke syntes det var noen vei å komme fram. Han tok til å undres på hva som kunne være på hi siden av disse fjellene, og hvordan han skulle komme over. Men han måtte opp, og så la han i vei. Han orket lite og måtte hvile stundom til, og da regnet han etter hvor mange penger han hadde. Da han kom opp på det høyeste, var det ikke annet enn en stor mosefly, og der satte han seg og skulle se om han hadde skillingene sine igjen. Og før han visste av det, kom det til ham en fattig mann, og han var så stor og lang at gutten satt i å skrike, da han riktig fikk se hvor stor og lang han var. «Vær ikke redd, du», sa fattigmannen. «Jeg gjør deg ikke noe. Jeg ber bare om 1 skilling i Guds navn.» «Bære meg», sa gutten. «Jeg har bare 3 skillinger, og dem skulle jeg til byen og kjøpe klær for», sa han. «Det er verre for meg enn for deg», sa fattigmannen. «Jeg har 1 skilling, og jeg er enda mer fillet enn du.» «Ja, så får du få dem da», sa gutten. Da han hadde gått en stund, ble han trett, og satte seg til å hvile igjen. Da han så opp, var det en fattig mann der igjen, men han var enda større og styggere enn den første, og da gutten riktig fikk se hvor stygg og lang han var, satte han i å skrike. «Vær ikke redd for meg, jeg gjør deg ikke noe. Jeg ber bare om 1 skilling i Guds navn», sa fattigmannen. «Bære meg så sant», sa gutten. «Jeg har bare 2 skilling, og dem skal jeg til byen og kjøpe klær for. Hadde jeg møtt deg før, så...» «Det er verre for meg enn for deg», sa fattigmannen. «Jeg har 1 skilling og større kropp og mindre klær.» «Ja, så får du få dem da», sa gutten. Så gikk han en stund igjen til han ble trett, og så satte han seg ned og skulle hvile. Og da han vel hadde satt seg, kom det til ham en fattigmann igjen, men han var så stor og stygg og lang at gutten så opp etter og opp etter til han så like til himmels. Og da han riktig fikk se hvor stor og stygg og fyllet han var, satt han i å skrike. «Vær ikke redd for meg, du, gutten min», sa mannen. «Jeg gjør deg ikke noe, for jeg er bare en fattig mann som ber om 1 skilling i Guds navn.» «Bær meg så sant», sa Veslefrikk. «Jeg har bare 1 skilling igjen, og den skal jeg til byen og kjøpe klær for. Hadde jeg møtt deg før, så...» «Ja, jeg har 1 skilling, jeg, og større kropp og mindre klær, så det er verre for meg enn for deg», sa fattigmannen. «Så fikk han 4 skillingen da», sa Veslefrikk. «Det var ingen råd for det,
for så hadde de hver sin, og han hadde ingen. Ja, siden du har slikt et godt hjertelag, at du har gitt bort alt det du åtte, sa fattigmannen, så skal jeg gi deg et ønske for hver skilling. Det var den samme fattigmannen som hadde fått dem alle tre. Han hadde bare skapt seg om for hver gang, så gutten ikke kunne kjenne ham igjen. Jeg har støtt hatt sånn hug til å høre fela låte og se at folk var så lystige og glade at de danset, sa gutten. Så får jeg ønske meg det jeg vil, så vil jeg ønske meg en fele som er sånn at alt som har liv må danse etter den, sa han. Det skulle han få, men det var et skrøpelig ønske, sa fattigmannen. Du får ønske bedre for de andre skillingene. Jeg har alltid hatt sånn hug til å jakte og skyte, sa Veslefrikk. Så får jeg ønske det jeg vil, så vil jeg ønske meg en børse som er sånn at jeg treffer alt jeg sikter på, om det er aldri så langt borte. Det skulle han få, det var et skrøpelig ønske, sa fattigmannen. Du får ønske bedre for den siste skillingen. Jeg har alltid hatt sånn hug til å være i lag med folk som var snille og godhjerta, sa Veslefrikk. Så fikk jeg det som jeg ønsker, vil jeg ha det så at ingen kan nekte meg det første jeg ber om. Det ønsket var ikke så skrøpelig, sa fattigmannen. Og så strøk han inn mellom alle haugene og ble borte, og gutten la seg til å sove, og neste dag kom han ned av fjellet med fela og børsa. Så gikk han til en landhandler og ba om klær, og på en bondegård ba han om en hest, og på en annen ba han om en slede, og en sted ba han om en finnmutt, og det var ikke nei å få fram, om det var aldri så store knipere. De måtte gi ham det han ba om. Til sist reiste han gjennom bygda som en staselig storkar, og hadde både hest og slede. Da han hadde reist et stykke, møtte han lensmannen som han hadde tjent hos. «God dag, husbond», sa Veslefrikk med fela. Han stanset og hilste. «God dag», sa lensmannen. «Har jeg vært din husbond?» spurte han. «Ja, kommer du ikke hug det at jeg tjente hos deg i 3 år for 3 skilling?» sa Veslefrikk. «Du verden, så du har kommet deg i en hast da», sa lensmannen. «Hvordan er det gått til at du er blitt sånn en stor kar?» «Å, det var noe så det», sa Veslen. «Er det så vellystig at du farer med fele også?» sa lensmannen. «Ja, jeg har støtt hatt sånn hug til å få folk til å danse», sa gutten. «Men det gjeveste jeg har er denne børsa her», sa han. «For det faller mest alt jeg peker på. Om det er aldri så langt borte, ser du den skjæra som sitter i grana der borte?» sa Veslefrikk. «Hva setter du at jeg kniper den her vi står?» sa han. «Det ville lensmannen gjerne om det skulle være sette hest og gård og 100 daler på at han ikke var god for. Men han skulle da sette alle de pengene han hadde på seg, og hente den skulle han også når den falt, for han trodde aldri det var råd å rekke så langt med noen børse. Men med det samme det smalt, falt skjæra ned i et stort klungerkjær, og lensmannen strøk bort og opp i kjæret etter den, og tok den opp og ga den til gutten. I det samme la Veslefrikk til å stryke på fela, og lensmannen til å danse så tornene slet i ham, og gutten spilte, og lensmannen danset og grå og ba for seg til fillene føk av ham, og han nesten ikke hadde en tråd på seg. «Ja, nå tenker jeg du er så fillete som jeg var da jeg reiste av tjenesten hos deg», sa gutten, «så nå får du slippe med det». Men først måtte lensmannen gi ham det han hadde veddet på at han ikke skulle treffe skjæra. Da gutten kom til byen, tok han inn på et vertshus. Han spilte, og de som kom dit danset, og han levde både lystig og vel. Det var ingen sorg for ham, for ingen kunne si nei til det han ba om. Men som de var i beste leken, kom vekterne og skulle dra gutten til råstuen, for lensmannen hadde klaget over ham og sagt at han hadde overfalt ham og plundret ham og nesten tatt liv av ham, og nå skulle han henges, det var ikke å be for.